Ofte blir jentemobbing bare registrert og ikke korrigert. Mobbing er ofte vanskelig å oppdage for de som kan gjøre noe med den. Derfor er det viktig at voksne og de som kan gjøre noe, kjenner til den skjulte mobbingen. Man skulle kanskje tro at guttene var verst, men i mange tilfeller er det motsatt. Jenter sprer rykter og baksnakker andre jenter. 1 av 3 nordmenn har opplevd å bli utestengt av vennegjengen, og 42% i aldersgruppen 18-29 har dette gått utover. Ofte er disse jentemobberne verbalt sterke, flinke på skolen og stort sett greie jenter. Det er akkurat derfor mye av den skjulte mobbingen ikke blir sett. Den skjulte mobbingen har en større skade enn fysisk vold, mener mange forskere. Det er en stadig påminnelse om at du har feil, og at du bare får negative signaler fra andre, og dette kan være tungt å bære. Grusom hvisking, falske klemmer, folk som snur ryggen til deg og tause svar. Jenter mobber jenter i det skjulte. Dette gir varige sår som ikke kan sees. Dårlig selvfølelse, spiseforstyrrelser, angst og depresjoner er vanlige virkninger av langvarig skjult mobbing. Dette er ille, og absolutt noe vi må gjøre noe med. Har du tidligere blitt utsatt for skjult mobbing? Ja, det har jeg. Hvordan opplevde du det? Jeg synes det var ganske trist og veldig vanskelig og veldig vondt. Fordi det var veldig vanskelig å gå rundt på skolen og jeg gruet meg hver dag. Og hva skjedde? Nei, jeg fikk litt sånn dårlig blikk og jeg følte meg ikke så veldig likt på skolen. Og jeg følte at mange av jentene ikke ville være med meg og ikke likte meg. Og litt sånne ting. Hva tenker du man kan gjøre for å hindre skjult mobbing? Nei, jeg tror at hver enkelt person som føler seg utsatt for mobbing kan prøve å si ifra eller søke om hjelp hos noen som er litt mer voksne. Eventuelt rådgiver. Har du blitt utsatt for skjult mobbing? Jeg ikke kaller det mobbing, men det har vært flere episoder når man er, som de fleste jenter har opplevd, når man går på barneskolen. Det at man for eksempel er en gjeng på kanskje 5-6 stykker, og så begynner man å krangle. Mm. Og så er det fort at du blir puttet ut eller stengt ute. Da. Hvordan opplevde du det? Jeg opplevde det veldig kjipt. Det var ikke så gøy å gå på skolen og skjefe og helst være hjemme der. Hva tenker du man kan gjøre med skjult mobbing? Lærerne må bli flinke til å se. Og ikke se på hendelsen, men se på hvordan enkeltpersoner er i humøret sitt. Mm. Selv om du ikke ser at det er rett kondomen er mobbet, så er det lov til å spørre om det eventuelt er noen som gjør det til at det blir sånn, da. Ja. Har du tidligere blitt utsatt for skjult mobbing? Nei. Nei. Men hva tenker du man kan gjøre for å hindre skjult mobbing? Jeg synes lærerne burde være mer oppmerksomme. Noen må stå opp mot dette. Gjøre noe med det. Synliggjøre den skjulte mobbingen. Så hva kan du gjøre?